Ja, velkommen tilbake til bollefilmen Kanelbolls eventyr. Vi er nå i en episode der det er full krig på Bolløya, og herr Bolle skyter fru Bolle midt i magen, så hun fikk ondt i stortåen. Og her løper herr Kanelbolle og lurer fælt på hva han skal finne på. Han løper bare på må og få. Tror det er på tide han finner på noe å gjøre, ikke bare skyte på gamle hus. Da hadde det vært mer viktig om han hadde gått tilbake til bollebutikken sin og laget kanelboller. Det er jo det han er mest kjent for, og her er han kjent for å fly og med fallskjerm. Samtidig så han har våpen i hånd, det er full våpenkontroll. Nå ser det ut som det at han holder på å dø av skrekk, så vi får se hvordan dette går. Der hopper han jammen utenfor en altan og fyker oppover bollesmauet og skyter vilt på alle disse kringlene som flyr rundt omkring her. Kringle, det er noen farlige fyrer som vi må få utslettet for å få fred på Bolløyas og ta vare på Bolløyas hemmeligheter. Og de er jammen mange. Vi har hemmelig politi, vi har hemmelige boller, vi har hemmelige kanel i svingene, og så har vi masse annet kjekt som vi kan kose oss med. Og det vil ikke vi at det skal komme i hendene på fienden, så derfor må vi utslette disse. Her ser vi noen perfekte langskudd som går mot et tårn som ramler sammen. Og det var Thomas som skjøt ned dette tårnet, og andre tårn i tillegg. Så nå ser det ut som det ikke spinner mer liv i han, men jeg skal nok være sikker på at her finner han livet tilbake. Her flyr han sine eminente flyturer med fallskjerm. Det er helt fantastisk å se på. Der prøver han å lette fra bakken med fallskjerm. Det er første gang jeg ser i historien. Men det er det jo faktisk da, bare disse fra Bolløya som kan. De er veldig dyktige på sånne ting på Bolløya. Her ser vi også han flyr rundt og både lander og letter fra bakken. Og hvis med hånden på hjertet du kan si at du har sett noen lette med fallskjerm fra bakken, ja, da er du jaggu god. Men på Bolløya, der klarer vi alt. Som du ser, så er det en vakker plett på jorden, med masse steiner og grønt gress, og masse dumme folk som løper rundt og skal ødelegge for oss. Noen av de pisser nok i buksen, og Thomas kommer løpende med sin kanonhagle gevær, så kan skyte gjennom stålvegger av fjell, og du ser her han skyter ned disse bandittene som skal ta øyen ifra oss. Men det klarer de nok ikke så lenge vi har Thomas på vakt. Han har jo også en del andre kamerater med seg da, men disse ser vi veldig lite til. Nå er han i drømmemodus. Nå tenker han sikkert på fru Kanelbolle, som er en vakker jente på 20 år, med lyst langt hår. Men hun er sikkert nede her i, ja, jeg lurer meg på om han skal fly ned på stranden til henne. Nei, det skulle han ikke. Han må forsvare landet og ære han. Og det er viktig, så får fruen komme i annen rekke. Men som du sikkert så var det en fin strand litt tilbake her. Og der ligger nok fru Bolle og koser seg. Hvis hun ikke boller seg.
Hun har med seg en hel haug med øyas store herlighet. Kanelboller med hatter på. Og de er bare så smakfulle. Noen kaller de også for gifler. Og det er vel kanskje det rette navnet på de da, men vi kan jo ikke kalle øya for gifløya. For det er jo bolløya vi er på. Her slås de for ære og for landet sitt, eller for øyen sin, som han eier helt alene sammen med fru Bolle. Og de har nok bollet mye, det skal jeg love deg. Både på stranden og skytefelt og bak busker og trær. Og jeg vet ikke hvem han snakket med, men jeg tror det var Oberst Larsen på telefon. De har sånn forbindelse i øret da, så de kan høre hverandre. Og så har du sersjant Kringlebåten. Og så har du sersjant Truseklepp. Og så har du Fenrik Oksehalesuppe. Og grunnen til at han heter det, det er jo fordi at han heter det. Det er ikke noen annen grunn. Måtte alle kose seg med denne filmen, så er episode 2 av Kanelbollen på Ville Eventyr. Vi fortsetter filmen ved en senere anledning, og lar Thomas krige videre for sin frihet, og friheten for øya Bolla. Ha en riktig fin dag, og kos og klem til alle sammen som måtte trenge det.